Blei har jo veldig, veldig fint da. Hele ni språk, ikke sant? Ja. Målet å få flere i Oslo til å forstå mer av koronasituasjonen Norge står i. Derfor har Islamsk Råd Norge sammen med organisasjonen IMDAD tatt initiativ til å lage og dele ut en brosjyre på ni forskjellige språk. Nei, vi synes det veldig stort behov for å nå frem med informasjon. Kortfattet, enkel informasjon som alle kan forstå. Hei, Sand. Har du fått informasjonsblad? Hva sa du? Munnbind og informasjonsblad, har du fått det? Over 10 000 brosjyrer ble delt ut, og de frivillige her på Stovner i Oslo glad for å ta del i dugnaden for å øke forståelsen. Jeg føler det ikke sånn, det ikke slik at vi redder hele verden ved å dele ut de brosjyrene her og maskene, men vi gjør en liten arbeid da, og sprer liksom, vi her. Det sånn. Så det bidrar litt da, i hvert fall for folk som her. Folk smiler, folk tar imot, noen tar ikke imot. Brosjyrene gikk som varmt vetebrød denne lørdagen. Det viktig. Det mange som fremmedspråk. De kunne ikke hva som risiko. Og behovet for lettleselig koronainformasjon var åpenbart stort. Dette med forenkling og spesifisert ord i forhold til budskapet, og med disse figurene i tillegg, synes vi tiltrekker seg veldig mange. Nei, da, vi prøver å dele ut dette her, sånn at vi kan minske spredningen. Ja, og litt informasjon. Vær så god.